Hvorfor er det pent nå egentlig? Vi skal bare ut på en liten tur. Nå? Ja. Så. Ingrid, er alt vel? Du tenker på din mor? Det er 2 år siden hun døde. Det gjør fremdeles vondt. Jeg husker jeg fortalte henne at når jeg ble voksen så ville jeg bli som henne. Din mor var en særegen kvinne. Det kunne alle se. Hva er det? Er det skjedd noe alvorlig? Han er død. Far er død. Så ble det noe fornuftig av ham til slutt. Han skulle ha vandret den veien for flere år siden. Det må ha vært et sjokk for deg å få den beskjeden. Det gjør meg vondt. Mor sa alltid at han ikke ville vite av oss. Kom! Det var det beste om jeg glemte han. Alt skal bli bra. Reise til Alvestad? Du og Louise? Det kommer ikke på tale. Kjære Ingrid, tenk om noe skulle skje deg. Nei. Menneskene der ute er ikke oppdratt som oss. Du er i ferd med å gjøre samme feil som din mor gjorde. Victoria kunne ha valgt hvem hun ville, men gikk henne og falt en bonde. Jeg kommer fra Alvestad. La meg ta veskene deres. Heter Håkon forresten? Hele gården med tilhørende eiendommer tilfaller min førstefødte datter og pasiente, Ingrid Alvestad. Født i 1853. 400 spesidaler skal arves av min datter, Louise Alvestad. Først etter fylte 21 år vil en ugift kvinne kunne forvalte egne midler og eiendommer. Hva er det de sier? Er det virkelig slik? Det er til kvinnens beste slike lover er laget. Men de trenger ikke å frykte for fremtiden. Jeg kommer til å stille opp som deres verge. Gud vet å slå syndere til marken. Og det var Guds hånd som styrte den dagen Anders Alvestad druknet i Glomma. Og hans vrede kommer snart til å ramme gården igjen. Skal ikke bry deg med han. Anders Alvestad, min bror, de hadde aldri noe godt forhold. Edvard, han er ikke noe annet enn en skjørtejeger og en skam for familien. Du vil bli her ute, ikke sant? Jeg visste det kom til å skje. Jeg vet ikke lenger hva jeg vil. Hva med drømmen din? Du kan ikke arbeide i Kristiania om du bor her. Og August, dere skal gifte dere. Og August er ingen gårdbruker. Hva gjør du her inne? Jeg raker deg ikke. Louise! Fortell meg det, frøken Alvestad. Hva er det den prektige Håkon sier om sin bror? Jeg fortalte at du ikke var til å stole på. Louise, nå må du åpne opp! Jeg holder deg under oppsikt. Jeg liker tanken på at du skal kikke på meg. Jeg kommer ikke på tale å bo her. Skal jeg dra mor ut hit? Har du ikke innlagt baderom? Kan du ikke minst tenke på det? Og du liker kanskje tanken på å titte på meg? Kanskje drømmer du om en grov og skitten bondegutt der du ligger på silkelaken og strever med å holde hendene over dynen? Du er nødt til å velge. Gården. Eller meg.